Sånn. Nå har vi kommet til siste deloppgave, som er deloppgave E. Her skal vi skissere grafen til f av x og tangenten vi fant i punkt D. La x være intervallet fra minus 3 til 7. Og her har jeg tatt og oppsummert det vi har kommet fram til i løpet av de andre deloppgavene. Vi har funksjonen, vi har den deriverte, vi har den dobbeltderiverte. Vi har nullpunktene, vi har ekstremalpunktene, altså toppunkt og bunnpunkt. Og vi har vendepunkt. Og kanskje jeg også skulle ha skrevet ned ligningen til tangenten. Hvis jeg ikke husker helt feil, så kom vi på at tangent i 1,10, den var y lik 18x minus 8. Så da kunne vi egentlig bare begynne med å lage en veldig grunnleggende skisse av en graf. Og x-en, den skulle gå fra minus 3 til 7. Så hvis vi tenker, hvis vi gir oss selv litt plass her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Passer veldig bra. Og 1, 2, 3. Og jeg prøver ikke å gjøre det perfekt nå, fordi vi skal tross alt bare skissere grafen. Siden det er et tredjegrads polynom, så vet vi at den har to ekstremalpunkter, og det vil si at enten så går den sånn, da har vi to ekstremalpunkter, eller så går den sånn. Og med det sagt, så vet jeg ikke hvilke verdier jeg skal ha høyest her, fordi tingen er at vi har ikke funnet ut hva som er det høyeste punktet på det intervallet her. Så det jeg har tenkt å gjøre, det er å finne ut f av minus 3 og f av 7. For f av minus 3, det vil gi oss sånn cirka hvor høyt den f av x-aksen her bør tegnes. Eller i hvert fall hva det høyeste punktet skulle være. For eksempel skal vi trenge 300 her. Det vet vi ikke enda. Det skal vi regne ut ved å finne ut f av minus 3. Så hvis vi skriver litt lenger ned. F av minus 3. Og tror jeg husker funksjonen da? Nope. Minus 2x i tredje pluss 12x i andre. Så hvis vi bytter ut x med minus 3 i den, så får vi minus 2 ganger minus 3 i tredje pluss 12 ganger minus 3 i andre. Så minus 2x i tredje pluss 12x i andre. Så det her blir minus 2 ganger minus 3 i tredje. Det blir 9 minus 27. Minus 27. Og 12 ganger minus 3 i andre, det blir 12 ganger 9. Minus 2 ganger minus 27, det blir vel positiv 54. Pluss 12 ganger 9. 12 ganger 9 blir jo 12 ganger 10 minus 12. Så det blir 12 ganger 10, 120, minus 12 er 108. Så, 108 pluss 54, det blir da 162. Så her er det punktet minus 3, 162. Det tar vi med oss opp hit. Minus 3, 162. Det tror jeg faktisk blir det høyeste punktet på grafen vår. Så da kan vi lage et punkt der, som går ned til minus 3 og bort til 162. Og så gjør vi det samme for 7, og det kan bli en ganske heftig utregning, tror jeg. F av 7, det blir da minus 2 ganger minus 7, nei, ikke minus 7, 7 i tredje, pluss 12 ganger 7 i andre. Her føler jeg på meg at jeg må fram med kalkulatoren. For 7 i tredje, det blir 49 ganger 7. Det er 343. Pluss 12 ganger 7 i andre. 7 i andre, det er 49. Så, minus 2 ganger 343, det blir minus 686. Pluss 12 ganger 49. 12 ganger 49, 588. Og 588 minus 686, det blir negativ
Forskjellen mellom dem er jo 2, så det blir minus 98. Så da har vi punktet 7 minus 98. Så hvordan skal vi få det i forhold? Her har vi 162. Da har vi minus 162 her, sånn cirka. 98 kan vi da sette her. Minus 98. Så da får vi det punktet her, sånn cirka. Så kan vi begynne å tegne inn de punktene som vi har funnet. Vi har jo funnet nullpunkt i 0, 0. Det er jo der, så vi vet at den grafen skal krysse der. Kanskje litt mer synlig farge. Og 6, 0. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her har vi et nytt nullpunkt. Og så har vi toppunkt i 4, 64. Så her er vi 4, 64 blir da cirka, skal vi si her. Nei, litt høyere. Nei, litt lavere. Vi sier det er her. Da har vi det punktet der. Det er 64. Og så har vi bunnpunkt i 0,0, så vi vet igjen at den skal treffe her, men da vet vi også at den skal kurve ut av det punktet og ikke gå lavere. Bare så vi har det klart. Vendepunktet har vi 2, 32. 32 er jo halvparten av 64. Da har vi punktet der. Kanskje verdt å legge merke til at vendepunktet ligger midt mellom bunnpunktet og toppunktet. Kanskje logisk. Ligger jo x-verdien er jo midt mellom 0 og 4, som er 2. Og f av x-verdien er jo midt mellom 0 og 64, som er 32. Kan være greit å ha med seg. Og så skulle vi finne tangenten i punktet 1, 10. Så vi har også 1, 10 som blir her, sånn cirka. Da tror jeg vi er klar til å begynne å skissere selve grafen. Passende farge er kanskje gul. Så da vet vi at i det punktet 0, 0, så hadde vi nullpunkt og bunnpunkt. Så her får vi en slags kurve. Og i tillegg så skal den jo da kurve bort til de punktene her. Og her skal den ikke begynne å bli brattere. Nå skal den begynne å sveie litt nedover igjen. Og så skal den selvfølgelig komme helt fra oppi her. Sånn. Fint så langt. Den skal treffe det punktet der. Og igjen ned til det punktet her. Så her må vi være prøve å få det litt fint i hvert fall. Så. Sånn. Da tror jeg vi har skissert selve grafen i hvert fall. Da kan vi gjøre sånn. F av x. Og så var det den tangenten. Y er lik minus 18x pluss 8. Og tangenten, som sagt, det er jo bare et punkt som treffer, eller det er en linje, sorry, som treffer kun et punkt og går i en rett linje derfra, med den samme stigningen som det punktet har. Sånn. Og vanligvis så ville jeg jo tenkt, ok, 18x, det er jo stupbratt rett oppover. Men nå har vi ikke sånn at 1 her er 1 her. Nå har vi jo at 1 her er 32 der, så da blir den jo veldig mye mindre bratt enn den vanligvis ville ha vært. Hvis vi skulle hatt en, hva det kalles, en proporsjonal graf. Den her er ikke proporsjonal, fordi her ser vi at cirka 1 centimeter i x-retning. Hvis vi tegner 1 centimeter i y-retning, så har vi jo kommet 32 allerede. Så da blir det ikke like bratt. Så da har vi fått tegnet y er lik 18x minus 8. Så da tror jeg vi har fullført. Skisser grafen til f av x. Det har vi gjort. Det er den gule, overraskende fine linja, egentlig. Om jeg må si det selv. Og tangenten, som er den lilla linja. Så vi fant i punkt D. La x være i intervallet minus 3 til 7. Med det så har vi gjort en ganske inngående funksjonsdrøftingsoppgave. Det er veldig mange oppgaver når man går på videregående, eller hvis man går som privatist for den del. Funksjonsdrøfting, det er et veldig viktig tema, så jeg håper det her hjelper.